está dando, está dando Alison. Es como si Alison vende los deberes. Hei, Rolf. Hei. Dette har jeg gledet meg lenge siden sist, ja. Ja. Og ta en liten prat om, om scenekunstfeltet for barn og unge, og ikke minst det du stod bak. Stod bak kunstløftet. På Showbox-festivalen, hvor dette her vises, så skulle vi hatt en fest og en møteplass, så folk skulle klemt hverandre og... diskutert høylytt, ikke minst, om kvaliteten på det som vises og sånn. Ja. Men sånn blir det jo ikke. Det blir en litt annen versjon. Ikke nå. Nei. En annen gang. Og så ønsker vi oss selvfølgelig å løfte frem prosjekter for folk som har betydd noe for feltet. Og der mener jeg kunstløftet, og du, står i en særstilling. Det var fra 2008 til... 7-15. 7-15, ja. Og jeg har egentlig tenkt mye på deg, må jeg si. Gjennom året. Ja. For at, jo, men vi hang jo på de samme seminarene og var rundt omkring overalt. Vi er jo i en konferanseutsatt sektor og diskuterte mye. Ja. Sånn at det oppleves som en slags savn. Alt det som ble skapt rundt kunstløftet. For det var en evig... Det var en pågående dialog og diskusjon hele veien. Så... og med deg som en sånn, sånn innstendig kraft og vilje og energi til å på en måte pushe dette her fremover, så er det på en måte veldig hyggelig å møtes i det med livet i disse dager. Og spørre litt om drivkraften din og, ja, for å jobbe med scenekunst, for, eller kunst da, for barn og unge. Det kan vi si litt om, men da skal vi starte litt morsomt, Oddne. For jeg må nesten være litt formell. Det jeg utgjorde, rollen jeg hadde og måten jeg gjorde det på er en ting. Det kan jeg kanskje si litt om. Men først og fremst er jo dette et initiativ i Faglig utvalg for barn- og ungdomskultur, som ikke sant ble opprettet allerede på 80-tallet. Og ikke minst en erkjennelse i hele Kulturrådet om at her må vi ta noe grep. Vi må komme, ikke sant? Her er det et behov. Og vi får inn for dårlige søknader, og dette er kunstfaglig viktig å gjøre noe med. Ikke bare liksom for denne målgruppen er underdekket, men det er kunstfaglig relevant og viktig. Og det morsomme er jo at dette var jo ikke du og NTO entydig begeistret for. Det er viktig å minne om. Vi fikk jo litt påpakk, fordi... Nettopp fordi Kulturrådet da var litt ja, pushy og litt sånn proaktive, og vi er liksom da en offentlig etat under et departement, og skal kanskje ikke gjøre det, og jeg forsto deres synspunkt. Men vi tillot oss å gjøre dette allikevel, ikke sant? Vi gjør forsøksprosjekter, men det viktigste vi gjør er å sette dem ut, ikke sant, i feltene. Det er kunst- og kulturarbeiderne som kan det, som har kompetansen og forstår praksisene og er dyktige på å gjøre forsøk. Så, ja, ja, det er bra det. Ja, ja, men det er bare litt så, det er liksom... men altså, det er jo så lang historie, og det der med hva er min driv i dette. Mitt helhetlige syn, og det er helt sikkert preget av min bakgrunn, min mor var kunstner, jeg vokste opp i kunstnermiljøer. Mitt helhetlige syn er nok at estetiske fag handler kanskje minst av alt om å liksom gå på teater, gå på gallerier. Mest av alt så handler det om et slags sånn, nesten en slags livsanskuelse. Selvfølgelig noe av det som har med noe vakkert som objekter betraktet, men også et dypt humanistisk menneskesyn. Ikke sant? Troen på at mennesker kan være, eller er skapende. Men det finnes vilkår for at mennesker skal være skapende. Da må de få, gjennom estetisk praksis, så må de erfare hva det innebærer å jobbe med et materiale, med et leiremateriale, med maling, med dans, kropp i rom. Og kanskje dette etter hvert kommer nå, skal jo de praktiske estetiske fagene i hvert fall få en viss størrelse i det nye læreplanverket. Så kanskje noe av dette skjer med noe av det andre, Oddne, som jeg vet både du og jeg er kjempeopptatt av, det er at kunsten må også
for barn tidlig introduseres som en frihetlig størrelse. En størrelse som fritt for skole, fritt for foreldre, fritt for alle som vil noe på barnas vegne. Hvor de kan få lov å utfolde seg selv. Og veldig gjerne sosialt, sammen med venner og kjente, ikke sant? Men hvor de, han har sagt, har det rommet til å finne ut av hvem de selv er, og hva verden er. Det var vakkert. Ja, det er jo det. Men det, fordi jeg, ja, jeg husker det, vi har jo hatt masse diskusjoner i Rolf, og mot både gjennomføring og sånne ting, men det som, altså, man blir kanskje litt klokere da med årene, men når man ser tilbake, det dere også da gjorde, det å gå inn i kunstmiljøene, og også de som der med da voksenkunst, som det ikke heter, men det heter barnekunst, det å få kunstmiljøene til, altså pushe de til å jobbe med denne målgruppen, så føler du at du oppnådde ting der, en forståelse for å skape en vilje i det miljøet for å lage kunst for barn og ungdom? Ja, det tror jeg nok, men jeg er nok ikke på ballen tilstrekkelig i dag, Oddny, til å vite det, men jeg tror at noe av dette som, for eksempel noe av dette som handlet om at vi introduserte dette med medvirkning, deltakelse, involvering, det tror jeg, ikke sant, jeg tror en del kunstnere anerkjenner det skapende i det rike barnet, som ikke bare være en slags sånn idealistisk figur, men faktisk å være en realitet, og at de under gitte vilkår, sammen med kunstnere, kan gå ganske langt. Dere har jo kommet nesten lenger på sånne ting, for eksempel ved at dere introduserte disse unge kritikerne, som jo var en viktig anerkjennelse at de også har evnen og bør være med på dette som handler om kritisk refleksjon om kunst og kultur, ikke sant? Men jeg tror det er en vei å gå fortsatt. Jeg tror fortsatt det er slik at mange kunstnere ser på dette såkalte barn og unge, som jo også er en corny greie. Det er egentlig grunnleggende arbeid med kunst. Men det er sikkert sånn at noen fortsatt ser på dette som å være, ikke annenrangs, men noe annet. Ja, helt klart. Også går det litt i bølger, tenker jeg. Ja. Også hvordan de også, ja, vi har jo hatt en kulturell skolesekken hvor ting vises inn i skolen og sånne ting, og når et veldig stort publikum. Men også det nå begynner også å bygge opp andre arenaer, som du sier, altså det er liksom ikke tvangsforestillinger da. Ja, nei. Men litt utenom, så også utfylle det bildet. Det tror jeg vil gjøre noe med videre også da. Det er jo ganske interessant, Oddny, når man liksom tenker litt historisk, kanskje vi, det er jo veldig, altså hvordan oppsummerer man skolesekken, scenekunstbruket om 20 år, fordi man må, ikke sant, det tar tid. Og jeg er helt sikker på at arbeidet i skolesekken og kulturskolene gjør med barn og unge, gir gode resultater, ikke sant, som grunnleggende, sosialt, ferdigheter, mestring, alt dette. Men hvorvidt de rekrutterer nye publikummere til framtidens kunstscener, og det er sånne ting jeg er usikker på. Ja. Men så er ikke det så viktig da, egentlig, at de skal nødvendigvis bli framtidige... Nei, jeg tror ikke det er et mål, men det er jo interessant hvorvidt de gjør det da. Det er det. Du sa i 2011 følgende. Hvis kunsten som samfunnet tilbyr unge skal være noe mer enn et virkemiddel i dansesprosjektet, må det også åpnes for en kritisk tenkning i det offentlige rom. Og siden 2011 så har jo det eksplodert i sosiale medier. Har på en måte kunstfeltet vært flinke nok til å møte det, til å bruke det? Har du noen meninger om det? Jeg tror kanskje noe av det jeg tenkte på da, var egentlig hvilket syn har vi på hva barnet er, ikke sant? Kunstløftet var veldig opptatt av at, litt sånn som vi snakket om i begynnelsen av det, barn må få et frihetlig mandat. De skal ikke pålegges å gjøre sånne
sånne revolusjoner liksom på samfunnets vegne, men det er klart at de kommer inn i verden og og møter voksenverden. Lat hele det miljø og klima tematikken er jo et eksempel på hvordan de blir opprørt, blir lei seg, blir forbanna på måten eller på det natursynet, på det forbruksfilosofien, og så møter de det med motstand. Jeg tror det noe av det som jeg mente å si da, at vi må anerkjenne at barn og ungdommer har den stemmen og får muligheten til å uttrykke den motstanden. Som ikke behøver å være liksom helt kontrær, helt motsatt alt, men de må finne det rommet. Her har Periskop gjort en jobb, her gjør for eksempel en avis som Aftenposten og flere andre en jobb, fordi de slipper dem til på debattsidene, gir dem et rom. Men jeg er veldig spent på den nye barne- og ungdomskulturmeldingen, fordi kulturskolene bør også være et arnested for den type kritisk refleksjon i kunstuttrykkene, men hvor også barn får muligheten til, eller får hjelp til å uttrykke seg og reflektere kritisk. Så kombinasjonen av DKS i skolen, grunnutdanningen, norskfaget jo veldig opptatt av dette, i møte med sakprosaen og alt det andre, men sammen med kulturskolen, så så ligger det i hvert fall forutsetninger der, men jeg skulle gjerne sett tydeligere uttrykk for altså ja, eller plattformer eller miljøer hvor dette tydeligere kommer til uttrykk da. Mm. Ja, og Periskop var vel en av satsningene i Kunstløftet? Periskop var definitivt et initiativ fra Kunstløftet i samarbeid med flere, ikke sant, med både scenekunst og ballade og flere andre, så ble dette, og nå er det jo et veldig, får det jo mye kredd, og de er veldig flinke til å slippe til unge stemmer. Det er veldig gøy å se, altså. Og ikke minst måten ungdommer, hva skal vi si, det språket de har, de ordene de bruker, måten de håndterer video på, alt dette er kjempegøy. Det er fornyelse, er litt det jeg mener. Ja, ja. Det er et godt eksempel, egentlig. Ja, jeg skulle spørre deg til slutt, hvordan vi skal få barn og unge til å være en del av kunstsamtalen, men det er, du har jo besvart det, altså, det er jo med å koble faktisk alle disse, både institusjoner og systemer og sånn som finnes, altså kulturskoler og DKS og... Men Odne, jeg tenker at det har ikke også institusjonen en vei å gå her, fordi jeg vet Kunstnernes Hus, innenfor bildkunst har de, så har de liksom opprettet ungavdelinger. Noen ja. Så opplever jeg at dere har satt noen standarder kanskje, men hvor liksom unge mennesker får lov å liksom se hvordan skapes kunsten, gå bak scenen, møte kunstnerne, kanskje få muligheten til å lage ting, reflektere over det, få bli en tydelig størrelse i kunstinstitusjonenes programmer og i kunstinstitusjonenes offentlig profil. Altså at de ikke bare blir et publikum, men at, på en måte, at de rekrutterer ved å gi unge mennesker tilgang til den enorme samfunnsressursen og det oppdraget kunstinstitusjonene tross alt har, da. Da Scenekunstbruket hadde 20-årsjubileum, ga vi ut boken Scenekunsten og de unge. Det er jo også et størst... Det var heftig. Det var heftig. Jo, men det er jo mye å snakke om. Og sammen med veldig mange andre prosjekter som jeg mener vitaliserte kunstfeltet, så kan du si at vi var litt kladdet i starten, men det her landet utrolig bra. Og ikke minst med den filosofien bak som du har snakket om nå, da, og drivkraften bak som på en måte er deg som står bak og pusher. Og da jeg snakket med deg på telefon i forrige uke, så sa du litt strengt til meg at men Odne, det er ikke meg dette skal handle om. Nei, det er jo selvfølgelig ikke. Men du må vel erkjenne tross alt da, at det kommer vel litt an på også personene som står bak ideene. Opphaven, altså hvis det ikke finnes en drivkraft, en vilje til å en innstendighet som du har, av en eller flere personer bak, så skjer det ingenting.
sant? Så det jo... Nei, det har du sikkert rett I, Odne. Men ikke sant, dette handler om... Det har noe med energi å gjøre, selvfølgelig, og så har det noe med overbevisning og dette her med at når jeg opplever at noe jævla gøy, at jeg lærer noe, så I beste fall så får man også noe resultater. Ikke sant? Og når jeg da så heldig å få tilgang på noen ressurser I et sted som Kulturrådet, og den tilliten man har fått, sammen med utvalgene og andre kjempegode kolleger og sånn, så kan vi utgjøre en kraft. Men som du selv sier det, man må være ganske mange, ikke sant? For å få dette til å bli skikkelig bra, altså. Derfor, for å dra noen linjer, I fjor så var jo Scenekunstbruket 25 år, og da lagde vi en sånn pris, som vi kalte Gulljerven, som vi da delte ut til folk som, altså både til scenekunstnere, det hadde, ja, litt morsomt, altså vi hadde sånn årets gammelkommer, ikke sant? Det noen som... Å ja, sånn ja. Sånn, og nykommer, og teknikere på tur, kabel, årets kabeltrekker, den beste tilbakemeldingen fra unge stemmer, og... Ja, for å løfte fram et helt felt da, fint, ja. Som jobber med utvikling og turné. Og det skal være morsomt, men det også gjort med dypt alvor, nettopp med blikk på de som jobber for og med scenekunst for barn og unge, og utvikler og formidler feltet. Og jerven, altså, jerven jo et slagkraftig dyr. Litt hissig, gjerne. Hissig, og du ser noe sjelden. Ja, men han, men litt genert. Ja, men den beveger seg bra rundt. Men, vi, ja. Men det en pris vi skal dele ut, Rolf. Mm. Og det årets ærespris. Wow. Gulljerven 2020. Gulljerv? Har du noe formening om hvem som vi har tenkt å gi den prisen til? Man kan jo få en fornemmelse når du så direkte om. Dette her handler om deg, ja. Og du er fanget inn I en prisutdeling. Ja. Og du vet jo at jerven den ikke noe glad I å bli fanget inn I sånt. Nei. Men vi har bare lyst til å lese begrunnelsen til deg. Hvem det som skriver og beslutter dette? Dette Scenekunstbruket sin pris. Ikke det Odna? Nei, dette ja, det er det også. Det det jo. Det meg også. Ja. Men vi apropos hadde jo... Apropos drivende krefter, mener jeg. Ja, men vi... Ja. Men vi hadde jo til de andre prisen og sånne ting, så har vi utvalg og sånn på det. Men I år, som sagt, så ble ikke det så mye av. Rolf, prisen går til en person som I 2000... Vi tar det på nytt. Det greit dette her? Ja, dette flyter. Vi kunne jo sitte her I en evighet og skrabble I meg. Og her begrunnelsen. Prisen går til en person som I 2009 sa «Jeg vil reise en diskusjon om kunst for barn». Og det gjorde han. Gjennom sitt årlange arbeid for scenekunstfeltet, og ikke minst hans arbeid med kunst for et ungt publikum, han ledet feltet gjennom Kulturrådets prosjekt Kunstløftet I perioden 2007-2015, hvor det ble igangsatt utallige produksjoner, faglige møteplasser, samtaler og diskusjoner og retninger som skulle peke fremover for et helt felt. Uredd og lydhør, med stor energi og vilje, har han utfordret og tidvis og heldigvis provosert kunstfeltet med sine mange spørsmål som dette høy nok kvalitet? Hvordan formidler vi til barn og ungdom? Hvordan og påvirkes kunsten av konteksten og rommet den presenteres I? Det tilstrekkelig å være skrivefør og ha et kunstfag fra universitet eller høyskole når man skal vurdere den kunsten som retter seg mot publikum? Hva mener de unge selv? Og bryr vi oss om det? Så Rolf, på vegne av det unge publikummet, scenekunstneren og vi som jobber med utvikling og formidling av scenekunst for barn og unge, et stort takk til deg. Og det mottakeren av Gulljerven Ærespris 2020 tildeles Rolf Engelsen. Wow! Dette jo så fantastisk gøy, Odne. Tusen takk. Jeg en lettrørt type. Ja. Følelser nok en ganske sånn viktig en del av denne kraften, ikke sant? Og jeg vokst opp med å tenke at følelser ikke farlige ting. Tvert om, bruk dem. Mm. Dette jeg fantastisk glad for.
Ja, og når du sier da på vegne av barn og unge liksom, så tar, jo, tar alle. Ja, jeg ser det for meg liksom, bak deg og meg liksom, som en sånn masse flagg. Det fantastisk gøy. Denne må jeg ta med på jobb, fordi jeg har jo liksom... Også tusen, tusen takk for at du kom hit i vinterværet i sola ja. Da. Ja, det. Og snakke om scenekunst og kunst for barn og unge. Det er fint å høre om. Jeg håper at vi kan fortsette samtalen. Det håper jeg, Ånne. Ja. Dette var veldig, veldig gøy og interessant. Ja. Altid er det det, å snakke om dette temaet. Tusen takk.